Vi Norwegian Electric Systems gratulerer Havila Kystruten med dåpen av Havila Castor. Gratulerer til gudmor, mannskap og alle I Kystruten med dåpen av dette fantastiske skipet. Nes en stolt systemleverandør og systemintegrator av Havila Castor og søsterskipene, og takker for tilliten Havila har gitt oss med dette store prosjektet. Sammen har vi laget det mest miljøvennlige skipet som seiler langs norske kysten. Da det ekstra godt å være med på dåp, og bli invitert ombord for å se hvor godt Havila Kystruten har lykkes. Fra bro til propell har vi utstyrt skipet med høyteknologiske løsninger for at det skal kunne seile så energieffektivt og miljøvennlig som mulig. På broen finner vi Raven INS, vårt egenutviklede og neste generasjons integrerte navigasjonssystem. Dette et viktig verktøy som med å bidra til en sikrere seilas. Med automasjonssystemet ombord har de full kontroll over lading, batteristatus og alt annet som overvåkes på et moderne skip. Fartøyet har en av verdens største batteripakker som gjør det mulig å drive det fremover på elektrisitet produsert på norsk vannkraft. Helt utslippsfritt. Vi har også tavler, generatorer og fremdriftssystem som lar skipet utnytte denne energien på mest mulig effektivt vis. Fra alle oss I Norwegian Electric Systems, lykke til på ferden videre og god seilas!